Hvis ikke Turtle er installert, så må du installere den. Det gjør man via ledeteksten i Windows. Og for å komme dit, så må du trykke på søk der nede, og så skal vi se om det. Får du opp det som man i gamle dager kalte et DOS-vindu. For å sjekke om Python er installert, kan du skrive Python, sånn. Og starte den Python akkurat likadan som den gjorde når du brukte idle. Går ut av den. Python installerer programmer med noe som kalles pakkeinstalleren. Så man skriver python-m, så pip. Sånn, install. Mellomrom, turtle. Ja. Den prøvde å laste den ned, men så sier den at sorry mister, den var allerede installert. Så klager den på at du ikke har installert rett pip, så vi tar og kopierer det som står inne i de gåseøyene her. Ctrl-C, da forsvinner det, så bare gjør du sånn, høyreklikk, enter. Da blir pipen oppdatert. Skal vi se. Ja. Så hvis du ikke får til å bruke Turtle i Sublime Text, så må du installere det på denne måten. Python, minus M, pip install turtle. Andre moduler kan også installeres på samme måte, bare at du må vite navnet på de modulene. Start alltid med Python, minus M, pip install, og så navnet på pakken. Så prøver en annen pakke som vi vil få bruk for. Python, minus M, pip install. Da kan vi prøve matplotlib. Det er et program som brukes til å lage diagrammer samt i Turtle. Nei, i Python. Mye av det der var allerede installert. Du ser hvordan en sånn installasjon foregår. Det som skjer når du gjør det her, det er at datamaskinen går på internett og søker etter det biblioteket du spør etter. Og hvis alt er som det skal være, så vil den installere den nyeste versjonen av akkurat det biblioteket. Vi kan se om vi kan installere Pygame. Så jeg trykker på F3 på tastaturet, så gjentar den forrige kommando. Så jeg sletter bare matplotlib der, og så prøver jeg pygame. Som man også kan få bruk for. Du ser at den var allerede installert for meg. Og det er en del andre programmer du kan, eller moduler du også kan installere. Men når du er ferdig med installasjonen, så lukker du bare det her ledetekstvinduet, og så går du tilbake til Sublime Text. Så hvis ikke Turtle var installert, så kan du installere det med følgende kommando. Python, minus M, pip, install, navnet til modulen. Det her med moduler i Python, det er etter hvert blitt så berømt at det finnes en sånn vitsetegning på internett. Og da ser du en fyr som driver og flyr opp i lufta, og så er det en kar som bare går nede på bakken. Og så spør han karen der nede, ja, hva er det du holder på med? Nei, jeg har installert nettopp modulen antigravitasjon. Så det er sånn typisk Python-humor.
Men installasjonen må foregå i det ledetekstvinduet, eller DOS-vinduet, som man ofte kaller for. Hvis du får det til, og du må jo gjøre det også som administrator, så er det ikke mye du ikke kan få til med Python i Windows.